Team Klemmesen. Det var oss. Mange hadde sterke meninger om hvem vi var. Nå skal jeg fortelle historien om meg og Ole. Og om 25 år I ringen. Bye, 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 Ricky. Good night. Come on, you big fat guy. Hvis de sykerne legger til munnen flammer på kjell. Ok, jeg klar. Jeg fit for fight.